sannheten er ikke for meg. Det er ikke det vi frem til. Det er noe som jeg vil derfor si kommer av seg selv. Men det opptar meg slik dette som foregår i naturen, at det faktisk er et svar imot det som foregår rundt om i verden. Skjønnheten i seg selv er ingenting. Men utgangspunktet, naturen, er det avgjørende for meg. Det er selve naturen. Det er å innfange det som skjer, krefter, noe som kan virke på oss mennesker i selve de motivene du maler. Ja, vi kan også si det slik, og vi kan også si det slik at det er bevisst symbolsk, eller bevisst filosofisk er viktigere, benytter meg av disse motivene. Jakob Weidemann, eller Jakob Oppdal som han er døpt, ble født på Steinkjær i 1923. Her bor han til han er 11 år gammel. Jakob Weidemann har jo alltid vært sterkt knyttet til Steinkjær. Ja da. Han var jo en stor familie her da, for så vidt. Bestefaren han, Sivert Oppdal. Hestehandler og vognmann. Vognmann, ja, først og fremst. Hestehandler også, ja. Kanskje det er litt stor om det gjør forresten. Men også bestemor han levde også, enda på 20 år. Jeg husker hun så vidt. Og så var det en onkel Jens da. Og så var det en onkel Jakob. Det var en stor Jakob. Det rare var at vi kallte Jakob. Jeg vet hva han kalte for Lise Jakob, ikke for at han var liten, og slett ikke for at han var en svekling. Men det var ikke noe Weidemann den gangen? Nei, det var ikke noe Weidemann, for det kom senere det. Jakob Oppdal. Altså, derfor Jakob Oppdal. Familien flyttet til Oslo og deretter til Bergen. Jakob tar navnet Weidemann etter faren og begynner å utdanne seg som kunstmaler. Han kommer inn på Statens kunstakademi i 1941, men akademiet blir stengt like etter. Året etter må han flykte fra Bergen. Han fer til Steinkjær, maler mye i Ungdalen og stiller ut på Sussegs kafé. I 1942 holder Jakob Weidemann sin første separatutstilling i Bergen. Han maler gjerne figurer og interiør i en dempet fargeskala, og han får fin kritikk. I 1944 må Jakob Weidemann flykte til Sverige, og der går han inn i polititroppene. En sprengingsulykke koster han synet på det ene øyet. Han ligger blinda i flere måneder. Denne hendinga, sammen med impulser fra moderne svensk malekunst, gjør at han glir vekk fra en figurativ malemåte. Han blir mer abstrakt og mer ekspresjonistisk. Han vil male det han så som blind. Alt er naturlig. Jeg mistet øyet og lå blind i 4 måneder med 3 operasjoner, en dansk hjemmefrontmann som opererte meg. Da begynte jeg å fable med farver og bilder. Hadde ikke hatt den svarte perioden i 4 måneder, så hadde jeg ikke reist opp det pålukkene. Så alt er naturlig. Det er ikke oppfinnelser. Det er ikke vi eller det. I tida fram mot slutten av 50-året er Jakob Weidemann en flittig utstiller, men han pendler mellom flere ulike uttrykksmåter. Et begeistret publikum kjøper hvert eneste av de fargesprakende og ekspressive bilder, til og med paletten for han selv. Jeg fikk jo et nært fint vennskap med Rolf Stenersen i Stockholm. Så avtalte vi det, eller han sa det, når jeg kommer tilbake til Oslo, du også, så kom opp på kontoret mitt og besøk meg, men jeg sa nei, for det er ikke min type sånn. Så jeg dro til København, var full der i 2 eller 3 måneder sammen med Robert Jacobsen og Richard Mortensen. Kom hjem, så gikk jeg på Stenersen Rolf da, i Stortingsgata. Ble jeg med opp, så sa han for å lave en utstilling, og da hadde jeg allerede snakket med Tangerud og Paul. Og han sa det, bestill alt du trenger malsaker, send regninga til meg.
så møtte jeg deg da, og da var det 2 eller 3 dager efter det møtet der. Da kom jeg ned på jernbanen, så ser jeg veldig hvor det. Jeg var jo full, men han hadde med en flaske konjakk og sånn, så det hjalp meg på turen. Så det hele startet så tilfellig. Og det ofte slik, og tilfellige møter ofte de beste, det ikke de planlagte. I åra omkring 1960 orienterer Weidemann seg mot den norske naturen. Han går i nærkamp med skogbottnen. Resultatet kan vi se i den monumentale utsmykkinga i Norsk Hydro. Deretter viser Weidemann en serie skogbottenmotiv i Kunstnernes hus. Han stadfester sin posisjon mellom de førende modernistene i Norge. I 1965 får Weidemann i oppdrag å utsmykke Steinkjer kirke. I løpet av en sommer maler han alterveggen og de 25 glassvindua. Skapingsundre og lyset står i sentrum. Skogbotten er forlatt. Går det an å se Steinkjer kirka som et slags nytt vendepunkt da? Ja, det er jo det. Det var det jeg skulle si. Da forstod jeg at nå må jeg hente lyset gjennom glassmalvindene. Det er klart det veker under skogbunnen. Det var en helt annen ting, en helt annen story. Plutselig forstod jeg, nå må du ha frem lyset. Så kom det. Så det er mye rart, men se det hele som en rosmalskiste. Det er enkelt, det er... Jeg vil ikke at det skal være sorgen inne i kirken. At det skal være farver, det skal være tradisjonen som vi bærer med oss. Den skal være til stede, og så skal det være min måte å se det religiøse på hva noe det ene er. Jeg hadde aldri malt det sånn, jeg hadde ikke fått kirken i Steinkjer. Aldri, det vet jeg. Så da var det verdt det å slite litt, og bli litt ledd av? Jeg vil ikke misforstå, men jeg er takknemlig for stedet her, jeg er takknemlig for Anne, bestefar, Paul, Magnhild, Rolf, Sonja, Nils. Så det er ikke noe sånn, jeg er ikke negativ, ikke misforstå meg, for da hadde jeg ikke malt sånne bilder da. Jeg kunne godt male, jeg sa jeg forresten en gang, Hiroshima, bombe med venstre handa, men jeg ville ikke forstå meg selv da, og jeg ville i hvert fall ikke forstå de som ville ha det på veggen. Så alt det, naturen er alt for meg. Jeg strekker meg, det sa jeg på i kirkene i Steinkjer og til bakkekammen, det er nok. Bør ikke gå høyere. Fondveggen der jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre der. Jeg gikk lenge utenfor kirken før jeg gikk inn, og da gikk jeg opp og gravet til bestefar, og så er det versle piletre som han plantet overfor min bestemor. Da fikk jeg ideen. Men poenget med den altertavlen er at jeg har malt den ideen jeg fikk, den har jeg malt, så det går opp som et jetfly hele bildet. Det er også vår tid. Jeg kan ikke gå tilbake til halvsåla kunst, for å si det sånn. Det er ikke gøy. Har du tall på hvor mange glassbiter det er til sammen? Nei, det har jeg ikke, men jeg vet at på det meste så har vi opp i en par tusen biter i hver 1 kvadratmeter. Og vi regner jo vanligvis da en 300 biter nok så mye når det gjelder glassmaler. Så jeg gikk da over 2000 på noe av det. Hvor mange kvadratmeter glass er det, vet du det? Det husker jeg ikke nå, men det svever at det var bortimot 40 eller noe sånt, til noen av 30 i alle fall, foresvever. Ja. Hvis vi da ganger 30 med 1000, da, for ikke å ta for hardt i, så er det altså 30 000 glassbiter. Ja, det kan trykke. Og så er det en annen ting som vi gjorde som vi ikke har gjort med andre, det var at når jeg kittet disse vinduene, de kittes jo både på forsiden og baksiden for å få dem tette, stive. Så skal jo den kitten pusses sammen med sagflis og kritt, altså det ikke finnes antydning. Men Weidemann fant plutselig ut at det var fint at det satt igjen litt rundt, for det gjorde jo også sitt at blystrekene ble mer levende. Og det passet så veldig fint til hans måte å tegne på. Så det ble gjort. Du får litt av den maleriske virkningen ved å la litt av kitten sitt igjen? Ja, kitten, altså... Den kitten som satt igjen, den tøyta litt utover glassplaten, og det ble en mer sånn ujevn linje i blyet. Hvor mange kilometer bly? Nei. Altså, kilometer bly, det går opp i masse kilometer. Det gjør det. Vi hadde jo litt forskjellige bredder på bly, og vi hadde fra 12 millimeter ned til ganske smale.
Og så ville han jo ikke akkurat ha sånne stramme linjer da, i bly. Så det ble jo ødelagt eller spiket litt for å få det mer ujemt og sånn. Jeg har sagt det, Anne, fra første stund, vi skal ha småbruk med hest og sau, og det gjennomførte vi. Men jeg kom hit, det var midt under Vietnamkrigen. Gikk jeg og tenkte, herregud, det er jo... Man lever ikke for å male bilder, det er ikke noe meningen det. Gikk jeg her ute en dag og kikket ned og sånn, så jeg plutselig markblomsten, så tenkte jeg, ja, dette skal bli ditt. For markblomstene er uten aggresjon i det hele taget. Markblomstene kan du også forbinde med den religiøse visa som vi kjenner til. Slekter skal komme, slekter skal få gå. Alt ligger der. Det ligger i Steinkjær, det ligger i Alfasett også. Og da sa jeg det offentlige da om markblomstene og at det er minst aggressiv. Jeg opplever krigen, jeg vet hvem kniv er han, og jeg vet hvem blomster han, så det valgte jeg, og det ja, jeg tror det holdt på i 15, nesten 20 år jeg med å ironisere over disse tingene mine. Jeg hadde jo fem AKP-lemmer her, og som sa det at det var en hån imot all sosial gjerning her på jorda. Fire gutter og en jente. Men de tok jeg ordentlig i 2 timer, og de var helt annerledes da de gikk. Så det passer ikke med... Skjønnhet var liksom noe forbudt. Og han sier jo, han Johannesen, som sier at ingen kan skrive om roser efter Vietnamkrigen. Men det er nettopp da vi trenger det. Det er da vi trenger det. Det er nok av fanskap, og det er nok av svik fra oss. Det er da vi trenger det. Ja, jeg maler fra... 8:30 om morgenen til 11 om kvelden. Men det er takket være medisin jeg har da. Det er klart jeg er ikke ferdig der. For nå skal alt gå til høykoden. Vi skal bygge en egen sal der ute. Nei, de vil jo legen at jeg skal slutte med å arbeide 4 om dagen. Hva skal jeg gjøre efter på det? Det går ikke det.